Lenge før de begynte å snakke om Passionate Clarion, så har vi hele tiden hatt det ønsket her på hotellet, at vi ønsket at de ansatte skulle føle et kjærlighetsforhold til arbeidsplassen sin. Det var mye mer enn en arbeidsplass. Det var et sted hvor man gledet seg til å gå på jobb. Det høres ut som en klisjé, men jeg og mange andre levende eksempler på at det er virkelig, virkelig et godt sted å være. Vi var en av de, ikke aller første hoteller, absolutt ikke. Det kom veldig mange hoteller i Clarion etter vi kom til. Og jeg føler at de kom her fra Trondheim når de skulle åpne. De kom til oss fra Arlanda. De kom fra flere hoteller i Norge og Sverige. For det, i all beskjedenhet så sa de at på Bergen Airport vet de hvordan man skal drive et Clarion hotell. Det var vi kjempestolt av. Og flere har i etterkant sagt at så bra kultur som de har fått der, da fikk de inspirasjon fra oss. Det er virkelig, det høres kanskje litt fjaset ut, men det er Clarion Passion, det er på dette hotellet. Og jeg håper det blir kjempelenge, uansett hvem som er direktør og hvem som gjør det. Styrer skipet, for å si det sånn, så er det et utrolig godt sted å være på Clarion Hotel Bergen Airport.